Det er så stille på kunstgressbanen til Råde IL. I samarbeid med prosjektet Test av fossilfrie maskiner og kjøretøy, kunstgressprosjektet 2021, Klima Østfold og Interreg-prosjektet Fossilfri 2030 har nemlig klubben fått muligheten til å teste ut en elektrisk traktor til bruk på kunstgressbanene. Da er vi på Råde. Vi er på den nye innfyllsfrie banen til Råde IL. Det er innfyll som er totalt fritt for plastikk. Det som ligger her er sand, og så er det litt olivenstein. Og det er en bane som er en pilot i KG 2021-prosjektet, som prøver å utvikle fremtidens kunstgressbaner. Så for oss i prosjektet så er det også gøy å kunne være da fasilitator for å teste ut fossilfri vedlikeholdsutstyr. Og hvis dere blir med her, så ser dere en elektrisk traktor, helt fossilfri, som vi nå har testet ut på Råde. Det finnes i forskjellige størrelser etter hvert, og skal bli gøy å få testet den videre. Traktoren er en Farmtrac 25G. Det er en redskapsbærer med 25 hestekrefter. Traktoren er ikke tilgjengelig for utlån gjennom prosjektet Test av fossilfrie maskiner og kjøretøy per nå, men prosjektleder Gabriel Wergeland Krog mener at dette lover godt for fremtiden. På den bruken her med å kjøre kost på kunstgressbaner, så er den absolutt mer enn sterk nok. Det ser du jo her, han går jo som en kule. Men han er jo for liten til å rydde snø på banene, for eksempel. Men det er en start, og samme firma Farmtrac, de utvikler nå en 75-hesters traktor også, som kommer om en gang i fremtiden, om en par år kanskje. Og absolutt best egnet er den kanskje innendørs? Ja, det er der han virkelig har sin forse for å holde på å kjøre på innendørs kunstgressbane med diesel. Det er jo laget veldig dårlig miljø i hallen, som det skal inn og løpe masse ungdommer og puste inn svevestøv og utslippet fra den traktoren, så innvendig baner, så må jo denne her være midt i blinken. Bruksområder er egentlig overalt, hvor man trenger å ta hensyn til støy og utslipp. For ifølge daglig leder Morten Iversen i importøren Elmås, er fremtiden for traktorer fossilfritt. Vi tenker bruksområder hvor du har problemer med støy og selvfølgelig eksos, kunstgressbaner, innendørs kunstgressbaner, gardnerier. Alle bruker kundegrupper som har behov for det. Kirkegårder for eksempel. Fremtiden er elektrisk.